Ja, det er ikke i hverdagen synger sånn som dette, Adelstana. En veldig flott sang med veldig spesielt innhold. Den er verdt å merke seg og bli glad i. Men det er jo ikke helt naturlig for oss å be på den måten. Da tror dere ikke dyrebare smerte. Er det noen til dere som har lyst til å ha smerte egentlig? Og så står det enda til dyrebare smerte. Vik ifra mitt hjerte, dyrebare smerte. Så dette der er noe merkelig, men det er så sant altså. Gud har jo ordnet det sånn at vi får være uendelig rike i Jesus. Men samtidig lar han oss kjenne oss så uendelig fattige i oss selv. Og det gjør han jo akkurat for vi skal bli bevart hos Jesus. Det er ikke de friske som har bruk for legen, men de som har ondt. Og det er sagt en setning av en av de, han heter Jakob Trostaland, så sa det en av de første i Norge som lærte å kjenne Rosenius. Og da sa han da at ingen kommer til tro på Kristus uten den åndelige nøden driver han dit. Og ingen blir hos Jesus lenger enn nøden varer. Det gjelder her på jord. Ingen kommer til tro på Kristus uten den åndelige nøden driver han dit, og ingen blir hos Kristus lenger enn nøden varer. Ja, du må si hvis det er skikkelig på lyden, den skal man ha skikkelig altså. Jeg kan ikke gjøre mer enn å lite på at det er i orden. Det er bra. Hvor mange her inne har lest litt i den boken som heter Steingrunn av Bo Gjerts? Hva våger jeg med håndsopprekning? Det er noen, men det er, ja, var ganske bra. Ja, den er vel verdt, du må komme og gjennom de første 20 sidene, da er du ganske forvirret, men når du da begynner å oppleve at han skal på sykebesøk til en døende mann, den er prestespiren, da begynner det å skje ting. Og da er det voldsomt spesielt å lese den boken. Og der står det blant annet om en som lå for døden, og var veldig til nød. Han trodde han kom til å gå fortapt. Og så kommer først presten og skal trøste han, og når han hører hva denne her baler med, så syntes han det var noe ingenting å snakke om. Sånn at han, til slutt så reiser han seg i hele sin prestlige myndighet, og så sier han, hvis det er noen i denne bygda som kommer til å dø salig, så er det deg, Johannes. Og hun, hvor leis da? Jo, for du er den redeligaste personen jeg har møtt noen gang. Da hører jeg på det du sier, eller noe sånt, svarte han. Og det gryende håpet da forsvant med en gang. Dommeren skal ikke dømme etter de andre sjelene. Han skal dømme etter det som er sant. Og så forsvant hele håpet. Men så kommer der Katarina, og så skal hun hjelpe han, og hun begynner på en ganske annen måte. Hun begynner å snakke med han, og ønsker han Guds fred, og så sier han, ikke for meg, men for deg, Katarina. Og så er han så i nød, og så sier han, ja, men jeg er en stor synder. Ja, sier hun, det er du, Johannes. Men Jesus er en enda større frelser. Det var en helt annen måte å trøste på. Og der ute kommer det til et trekk som jeg kom på når vi sång denne sången. Og da var det at han sier, ja, men hvorfor har jeg ikke fått et rent hjerte? En kristen har jo fått et rent hjerte, og det nye hjertet som en kristen har fått igjen fødelsen, det er rent. Men så har han fortsatt dette gamle da. Og så vil han så gjerne ha det helt vekk, ikke sant? Tenk om jeg kunne være helt rent. Når jeg kommer hjem til Gud, da skal jeg aldri ha lyst til synd mer. Men her nede? Nei. Hvorfor har jeg ikke fått et rent hjerte? Fordi du skal lære å elske Jesus. Ja. Ja, vi skal gå til vårt Hebreabrev igjen. Og vi kommer ikke store steget videre, for vi skal begynne akkurat på samme plassen som i går. Men vi skal lese litt lenger da. For først si noe annet forresten. Jeg er en av naboene hjemme, der jeg ofte hermet han, for da jeg sporer han en eldre troende, det var så godt å få samfunn med disse som hadde levd med Jesus lenge. Det gjorde så godt for meg når jeg var ung som kristen, og høyre hvordan de hadde det. Og så sporer jeg en stund og hvordan de gikk med han, og da svarte han av og til med et sångvers.
Det er litt kjedelig nå at den ikke har samme sangskatten rundt om, så det er en fremmed folk hverandre mange ganger. Det er godt, men har litt felles godt, ser du så en, i Finland under vekkelsen, så sa de kjente husandagsboken til Rosenius så godt at de kunne bare helse til hverandre med dato. Så visste de hva det var. Og det er jo voldsomt flott hvis den kunne ha det sånn, men han siterte en sang altså, han naboen. Jeg bærer et kjøt, og da snakket han om det gamle mennesket altså. Jeg bærer et kjøt, dets liv er min død, det piner og plager hver dag. Og elsk og tro og i nåden å bo er alltid min sværeste sak. Og da mente han altså vanskeligste sak. Så det var ikke så lett å være kristen for en gammel el, skjønte jeg. Å bli bevart i et sant nådeliv. Og det er der vi skal prøve å være litt borti oss og gå litt ut gjennom der. Vi ber i Jesu navn. Kjære Herre og Frelser, vi er samlet for ditt ansikt. Det er så godt for oss å få være hos deg. Du har sett oss stevne her i kveld, og du vil oss noe. Nå ber vi om din hellige ånd, og vi ber om å få være under ditt ord på en sånn måte at vi får hjelp. Oppvekkelse, trøst, der du ser vi trenger alle sammen. Vi ber deg om å høre, og vi ber om det vi trenger for å tale og høre. Amen. Det var 19. verset vi begynte med i går, og nå leser vi fra vers 19 til og med vers 31 i Hebreabrevet kapittel 10. Brør, i Jesu blod har vi altså frimot til å gå inn i helligdommen. Til den har han vigslet oss en ny og levende veg for oss gjennom forhenget, det er hans kjøtt. Og vi har en stor prest over Guds hus. Så la oss da stiga fram med sant hjerte, i fullvis tro, med hjerte rensa fra et vondt samvet, og med lekamen lauga i rent vatten. La oss helle urikkelig fast på vedkjenning av håpet, for han som ga lovnaden er trufast. Og la oss akta på hverandre, så vi oppgløder hverandre til kjærleik og gode gjerninger. Og la oss ikke helle oss borte fra vår egen forsamling, som noen har for vane, men la oss formane hverandre. Og det er så mye mer som det ser at dagen nærmer seg. For dersom vi held fram med å synde med vilje, etter vi har lært å kjenne sanninga, da er det ikke lenger att noe offer for synder, men bare en forferdelig gru for dem, og en lågande brennhug som skal fortere de motstridige. Har en kvann bråte Moselova, da dør han uten miskunn på orda fra to eller tre vittne. Hvor mye strengere straff tror du da ikke den skal aktes verd, som har trødd Guds son under fot, og vannhelga paktblodet det som han ble helga ved, og har spotta nådens ånd. Vi kjenner han som har sagt, meg høyre hevnen til, jeg vil attergjelda. Og en annen stad, Herren skal dømme sitt folk. Det er forferdelig å falle i hendene på den levende Gud. Amen. Ja, det som har vært en hovedsak i dag vi har stoppet for, det er det å ha frimodig, være en frimodig kristen. Og da har jeg sagt at det dreier seg ikke først og fremst med å være frimodig i vittnetjeneste, selv om det kan være en konsekvens, men det er først og fremst den frimodighet til å kunne stå for Gud og se han opp i øynene og vite at det er rett mellom meg og Gud. Jeg har det i orden med Gud. Det er noe ufattelig stort å få lov å tro at det er den levende Gud, den hellige Gud, så kan jeg komme i møte og trenger ikke være redd. Det er i orden. Og den frimodigheten heldt de på å miste i hebreermenigheten.
Og mister du den, så går det galt. Nå kan det være sånn at reiser til himmelen, den går gjennom noen tunneller. Det er noe som heter anfektelse og prøvelse og forskjellig. Jeg husker en han fortalte, han satt med kjøkkenbordet, han var forresten en eldre predikant, og vi satt og hørte på hva han hadde vært med på gjennom livet. Og en gang hadde han fått et oppdrag, han skulle reise fra Vestlandet til Oslo, eller Østlandet en plass, og være representant for kristenfolket på Vestlandet i et politisk møte. Og da var han ung kristen og ung predikant. Og så hadde han sett seg på toget og skulle altså være representant for kristenfolket på Vestlandet. Og så kom han inn i en skikkelig mørke. Hva i verden han innbilte seg at han var skikket for noe sånt? Og han ble så fortvilet. Han kunne jo ikke reise hvis han ikke visste at han var en kristen en gang. Så til slutt så går han bort til en fremmede mann som sitter der. Om han hadde en bibel fremme, da kan han gå til henne, for han hadde i hvert fall tro på at han var en kristen. Og så sier han til henne, du mann, er jeg frelst? Det tror jeg ikke ofte det skjer. Ja, er jeg frelst? Og hun ble jo litt tatt på seng og så det ute, så han ble litt forvirret, så spør han, har du billett? Og da ble jo hun enda mer oppgave, for da var det ikke noe om han var usikker om han var en kristen, men at han skulle ha stålet seg med på toget, det var ikke tale om. Så han sa, ja, billett har jeg, sa han, skal du se? Og så fant han ikke med en gang, og far og famla litt, men til slutt så tar han billetten og stikker opp i nasen på den som satt der, og sa, ja, her ser du, jeg har billett. Og så kommer det fra den andre, den der gjelder ikke i tunnelene. Og med det samme får de inn i den på Bergensbanen som heter Gravalstunnelen. Det er den lengste da. Og han satt med billetten, gjelder ikke i tunnelene. Det står at den gjelder jo til Oslo. Og mens han satt der så går det opp for han. Det jeg tror på gjelder også når det er mørkt. Og så viste det seg av alle ting at den han hadde gått bort til, det var Øyvind Andersen. Her var Gud som hadde ordnet med det, vet du. Så da fikk han den trøst at jeg tror på noe som gjelder til og med når det er mørkt for meg. Det er godt. Men det var altså det med frimodighet til å gå inn i helligdommen. Det beror på en eneste ting. At Jesus har gjort soning for alle syndene. Alt som kunne stenge mellom meg og Gud, har Jesus utslettet og gjort soning for på Golgata. Og dermed har han åpnet en ny og levende vei, der jeg får lov å gå med frimodighet. Det snakket vi om i går. Og så står det også en ting til som skal hjelpe meg til frimodighet, og det er at jeg har en stor prest over Guds hus. Og da sikter det til det Jesus gjør i dag. Og da er det bare lyst til å streke unna. De må ikke glemme hva Jesus holder på med. Ja, hva holder Jesus på med? Ja, han har all makt i himmel og på jord. Men så står det noe at han er talsmann hos Faderen. Jeg har en som taler sakjo mi hos Faderen. Så arbeider for meg hos Gud. Så jeg skal få lov av frimodighet til og med når jeg synder. Dette er skrevet til deg så du ikke skal synde, sier apostelen Johannes i det første, andre kapitlet. Og om noen synder, da har vi en talsmann hos Faderen, Jesus Kristus. Og det skal jeg huske på, at når det dømmer meg for at jeg har falt, og jeg kjenner at jeg har såret Gud med tanker, ord og gjerninger, som de sier i kirkebønnen, og kjenner en vond lyst i mitt hjerte, og kjenner meg så anklaget at jeg nesten ikke tror jeg kan be, da er Jesus i virksomhet. Og så stiger han frem og forsvarer meg. Øyvind, han må være fri, for det er gjort opp. Det er betalt. Natt og dag, så stiger han frem.
Det står et ord litt tidligere som jeg hadde lyst til å peke på da, i den sammenhengen. Det er 24. verset i Hebreabrevet kapittel 9. For Kristus gikk ikke inn i en heiligdom som var gjort med hender og bare et bilde av den sanne heiligdommen. Han gikk inn i selve himmelen, der han nå åpenbærer seg for Guds åsyn for vår skyld. Der han nå, og jeg husker han, og jeg hørte Hans Erik Nissen, noen av dere kjenner det navnet kanskje, så understreker han, nå, og hadde du hatt noen til å lese deg, så kunne du lese deg i hele natt. Nå syner Jesus seg for Gud, gjør soningen sin gjeldende, så Gud aldri kan glemme Golgata. Det var det som var meningen med at blodet måtte opp på tronen på nådestolen som lå over loven. Så blodet dekker lovens krav. Så når Gud ser ned på liksom om er loven brutt, det er dekning for alt. Så da er Jesus for Guds trone, så står han der som en nådestol ved tro og står der. Han dekker lovens krav. Så der skal du huske på, det er en ny vei der du får gå med frimodighet, og du har en frelser i himmelen som forsvarer deg natt og dag, så lenge du tar din tilflukt til han. Veien åpen for alle, så kommer Jesu navn. Og derfor kommer formaningen her, så la oss da tre fram. Må du bruke denne veien og denne retten. Det er for deg. Og det hadde jeg lyst til å si lite grann om før vi går videre. For at, vet du hva som skjer hvis du mister den frimodigheten? Da stopper hjertet ditt og ber. Du tør ikke. Ja, du kan mumle noe med munnen, men får du ikke ha frimodighet til at du er velkommen, og får du ikke ha frimodighet til at du kan få komme sånn, så stopper det likevel. Og hvor lenge tror du kan være en kristen hvis bønnelivet stopper? De har sagt at det å ta til seg ordet og det å be, det er en kristen sitt åndedrett. Ikke sant? Når du får ta til deg ordet, kommer oksygen. Og når du ber, så kvitter du deg med giftstoffene. Bekjenner dine synder, kommer med dine bekymringer. Og så sier ikke det vanligvis, i alle fall, jeg tror ikke her oppe heller, må jeg puste i dag også? Det er ikke straff, skjønner du, å bruke ordet og bønnen. Nei, det er livsnødvendig at jeg får lov å ta til meg det gjelder meg i dag også, og få lov å komme med min nød. Kan jeg komme til deg med min seier, så kan jeg komme med mitt nederlag. Ja, men kan jeg komme? Så kan du kjenne på en sånn dårlig samvittighet, og så er det så vanskelig, og så vet du ikke, og så stopper det, og så vandrer du ikke lenger med Gud. For det er det som er meningen. Du skal få lov å leve sammen med Gud. Du skal få lov å vandre sammen med Gud. Du skal få lov å rope til han når du sitter i bilen, når du sitter på bussen, når du sitter på jobben, og hele veien skal du få lov å, jeg får lov å leve med Gud. For i orden. Som et barn. Det er veldig stort. Og skal det lukkes for deg, så må du bruke denne nye og levende veien, altså, som Jesus har åpnet. Det eneste plassen. Det er ikke farlig å møte Gud. Men der er det ikke farlig. Der kan du være trygg. For da blir du tatt imot som barn. Så skynd deg. Og så da forstår det formant her, når han har fortelt og konkludert med læren, nå er veien åpnet, og du er velkommen i Jesu navn inn til den levende Gud. Og du trenger ikke være redd på grunn av Jesu blod.
det er gjort opp for deg. Så formaner han her i det tiende kapitlet. Så la oss da stiga fram. Og så kommer det fire begrep. Først står det med et sant hjerte. La oss stiga fram med et sant hjerte. En kristen har fått sannhetens ånd, så han får lov å komme ikke sånn med falskhet, ikke sånn at han har lyst til å skjule seg for Gud, men sånn at han får si det som det er. Adam, når han falt, så hadde han trang å skjule seg, unnskylde seg, rømme unna. Han snakket ikke sant. Og heller ikke snakker du sant hvis du kommer på din egen verdighet. Men når du stiger fram, så kommer du sånn som du er, med syndene dine. Jeg vil ikke skjule meg for Jesus. Hverken vil eller kan. Jeg klarer ikke å ramse opp alle syndene, det er ikke poenget. Men jeg vil Jesus skal se alt. Jeg får komme til deg, Jesus, med alt. Jeg kan få være sann. Det er noe veldig. Og derfor trenger du ikke spille skuespill med Gud. Men du kan få gå til han sånn som du har det. Og da får du lov å gjøre for Jesus skull. Og du er inderlig velkommen. Så det var det første. Det andre ordet her som står her, med full viss tro. Her står det så har med frelsesvisshet å gjøre. Og vissheten den kviler altså ikke på noe som gjelder meg. Men vissheten kviler på at jeg for Jesus skyld er hjertelig velkommen, og at det var nok det Jesus gjorde. Det er nok. Jeg kan få stole på det. I dag, når han ropte det er fullbrakt på Golgata, da var det virkelig ordnet opp for meg. Og da ble veien åpnet, så forhenger revnet, og så kan jeg komme og vite det er orden i Jesus. 100%. Fullvis tro. Og det skal jeg få gjøre dag etter dag når jeg kommer fram for Gud. Det er nok. Jeg skal få lov å komme på Jesus. Jeg trenger min ansvar. Hele livet. Sant hjerte. Fullvis tro. Og så kommer det tredje uttrykket som står der. Og med hjertet renset fra et vondt samvet. Og med leker med løg i rent vatten. Jeg skulle jo helt en... Når jeg var her i Betania... Nei, ikke Betania, nå snakker jeg over meg. I Nardo sist, så hadde jeg om samvittigheten. Men det var ikke mange som husker noe for dere som er her. Kanskje mange ikke var der heller. Men samvittigheten, det er en Guds venn i et menneske på mange måter. For samvittigheten, den dømmer usannhet og løgn. Hvis du vet du handler usant, så får du vond samvittighet. Hvis du vet du gjør urett, så får du vond samvittighet. Vel å merke hvis samvittigheten er frisk. Nå er ikke samvittigheten helt 100% pålitelig. Han må stilles, han må justeres på et fast punkt. Og det faste punktet som samvittigheten skal begynne justeres på, det er Guds ord. Derfor må samvittigheten eller hjertet vårt opplyses av Guds ord. Hva som er synd? Hva som er sant? Men da er samvittigheten sånn at han dømmer, og han dømmer ubønhørlig. Du kan prøve å juksa, men har du handlet galt, så dømmer samvittigheten deg. Og derfor er det mange som gjerne vil være kristne, så går rundt med vond samvittighet. For de vet, jeg lever ikke som skulle. Og da kan det jo være sånn at den ikke vil bøye seg for Gud. Da blir du gående sånn. Det er farlig å ikke bøye seg for Guds ord. Men så kan det være at du likevel bøyer deg for Guds ord, men du får jo ikke vekk den vonde samvittigheten likevel. Det blir nesten bare enda verre. Hva er det som kan gi deg god samvittighet? Det er når du får høre hva Jesus har gjort.
da er det så samvittigheten rensast. Når du forstår hva det betyr. Mens du sitter og hører om Jesus, så kan du oppleve at samvittigheten er helt rein. Og kan tenke bare på et eneste ord. Det står at han strøk ut skuldbrevet vårt, som var skrevet med budår. Og så kunne vi hatt i tavla, nå har ikke vi tavler, og jeg har ikke stand til å gjøre det på den måten eller sånn. Og så kunne du skrive opp alt som gjør det dårlig samvittighet. Og så kunne Gud følt på alt det andre som var gale med deg. Og så har du stått der, å, tenk om det hadde vært helt rent. Ingenting å ha dårlig samvittighet for. Ja, så sier ordet at han strøk ut. Kan du ta en svamp og viska vekk hvert eneste punkt? Og så står det ikke bare der, men han rydder det unna. Så det finnes ikke lenger noe som kan anklage deg for Gud. For Jesus har gjort godt igjen alt for deg. Alt for deg. Så du skal få begynne. Det hender rundt om på tuno rundt om at det blir ganske mye rot, ikke minst på garene, og noen er gode til å rote mye. Derfor er det litt spesielt av og til å se når nysnødene kommer. Helt rent. Hva det står? Om syndene dykker er så purpur, kom la oss føre sak med en annen, sier Herren. Om syndene dykker er så purpur, skal de bli kvite som snø. Helt rent. For Jesus har gjort opp med alt. Det hele gjelder og betalt. Jeg kan vite, jeg står for Gud uten feil. Det har Jesus gjort for meg. Og når dette ropes inn i hjertet mitt, så er det så samvittigheten opplever at han blir tømt. Så du får lov å se opp. Jeg skylder ingenting. Jeg skylder ingenting. Ja. Ja, da, med et rent samvitt, renset fra et vondt samvitt, og så står det til slutt med lekamen lauget i rent vatten. Det er jo den kristne dåp det sikter til. Og i dåpen så tok Jesus deg, og så ga han deg hele Jesus. Og hele frelsen. Og når du tror på Jesus, så skal du vite at det som Gud ga meg, jeg eier hele Jesus, med alt han er og har. Og derfor får jeg være rein, helt rein for Gud, for Jesus skyld. Ja, så nå kommer den treklang, og den første i treklangen det er tro, den neste er håp, og så er det kjærlighet. Det vet symbolet på det, er ikke det tro det er kors, for tro og klynge seg til det som skjedde på korset. Håp, det er ofte et anker, ikke sant? Et anker som er festet der hjemme. Jeg venter noe. Og så er det den tredje klangen, det er kjærligheten. Den er ofte tegnet som et hjerte. Det er sikkert en av noen her som har et sånt smykke. Jeg har ikke sett nøye etter, men ofte da, at du kan se det der treket. Ja. Og det kommer ut igjen her. Først var det tro, stiga fram for Gud på det Jesus har gjort. Nå må det bruke det Jesus har gjort for dere, så det våger dere fram for Gud. Med bønnen deres, med nøden deres, med alt. Skunn dere. Jeg kjenner gjerne noen til dere, den sangen i sangboken, så hjemme kalte han for sladresangen. Det er Per Nordslett som har skrevet. Og så han heter den Gud på hvem jeg tror meg all min synd forlater, for Jesus er min bror, og Gud er selv min fader. Han tok seg av min sak, og så kommer det videre ut igjen, men så begynner andre verset. Men akk, jeg har et kjøt som alltid gjør meg møye. Det er jo dømt til død, men vil seg ikke bøye. Og så kommer han, men hva skal han gjøre med alt dette der? Så kommer det om igjen, jeg sier det til Gud. Så han slutter hvert vers. Jeg sier det til Gud. Jeg vet ikke om første verset slutter sånn, men de andre slutter sånn. Er ikke det sånn? Og du, Satan, du er vred og har din snare spunnet og fanger meg dermed, men Jesus deg er bunnet.
Ditt gull er glitterverk og falsket er ditt skrud, så frister du meg merk, jeg sier det til Gud. Ja, det er godt når du har en vei du kan gå. Du død, du grumme død, for deg jeg stundom bever. Du er jo... Ja, så kan jeg skrive, du må lese det, hvor kommer det da? Dog har det ingen nød, jeg vet min Jesus lever. Så sant jeg på deg ser, så er din brodd tatt ut, så skremmer du meg mer, jeg sier det til Gud. Er det ikke godt å få leve sånn? Hva du enn møter, så kan du springe den allmektige i favn som barn. Jeg har en fortelling nede fra Europa. Det var noen guttunger i rette alderen som drev og spilte fotball utenfor slottet. Den ene, han var prinsen, eller om det var greve, eller konge, eller keiser, det vet jeg husker ikke. Det er vel gjerne ikke det samme. Men han som var slottsforvalteren, han kjente på det og sa, spiller det her, så kommer det til knuse rutene. Så har dere vekk. Og så gikk han. Og så snart han var gått, så begynte de å spille fotball videre. Og selvfølgelig så gikk det som de kunne. De kom til knuse, og ikke bare i vanlige glassruter, men en av de store slottsforvalterne. Glassrutene. Og slåssforvalteren ut at sint så er fel, altså sier han, ja, hva sa jeg, nå går jeg rett til greven eller til kongen eller hva det var, og så forteller jeg det. Men du vet at i sånne flotte greier så må de først be om audiens. Så når han kommer til kongen, der sitter gutten på fonje til faren, og så vinker bare kongen. Det er ordnet. Gutten, han slapp ved audiens. Han kunne bare springe. Og sånn skal du få ha det også. Hvor galt det går, spring bare Gud i favn. Du er inderlig velkommen. Og han rekner ikke med synd og de, for Jesus er sonet for deg. Ja, så bruk veien. Bruk veien. I grunn, djupet sett, er det bare en måte du kan misbruke den veien. Og det er med å ikke bruke den. Skynd deg til Gud. Bekymringene dine. Ja, det er ofte at vi prøver å være Gud selv, ser du. Og det er ganske tungt for oss da. Men så får det lov å skunne meg. Den andre klangen, da kommer det et enkelt vers. Og der står det, «Og la oss holde urikkelig fast på vedkjenning av håpet, for han som ga løftet er trofast.» Da er det håpet, og det er lett å møsse. Jeg vet ikke om det leser mye om himmelen og synger om paradiset og det som venter der fremme. Det skulle det gjort, for det er nesten bare det som betyr noe når alt kommer til alt. Da kommer det til å ta greia på i evigheten. For det en gang står her hjemme, så er det hjelpende med alt. Og da kommer det til å spørre hvordan livet var. Det eneste som betyr noe når du i evigheten skal dømme et liv, det var hvordan ender det. Ender det hos Gud. Og snart kommer Jesus, og så skal han hente sine hjem til en evig herlighet. Da skal han gjøre alle ting nye, og da er du evig berget. Og så er det mange som de får ikke til å glede seg over det der. Kan jeg... Ja, så formanes de troende på bakgrunn av det Jesus har gjort igjen. Holde urikkelig fast på vedkjennast håpet. Det er farlig om du slipper den forvissningen at jeg er på vei hjem til Gud. Å ha et levende håp, det er kraft i kristenlivet da. Jeg har stundet og brukt et bilde da. Og det gjør deg til å leve så mye mer rett også. Jeg har nemlig testet at hvis du skal gå beint over en snøslette eller islagt vatten med snø på, skal du prøve. Gå helt beint, så kan du tenke sånn, jeg skal prøve å ta et steg helt beint, og neste steg helt beint, og tredje steg, så ser du sånn nøye ned. Og så skal du gå 30-40 meter, og så snur du deg. Så skal du se noe rart. Du har som regel ikke gått beint i det hele. For hvis du blir for kort i horisonten, så klarer ikke du det. Skal du gå beint, så må du feste blikket på målet. Da.
Og det er det som gjør at det kristenlivet blir så rart for mange. De glemmer målet. La oss heller urikkelig fast på vedkjennest håpet. Vi venter på Jesus. Snart kommer han igjen. Og så begynner herligheten. Det gleder jeg meg til. Men hvordan kan jeg holde fast på noe sånt? Fordi han er trofast som har løftet. Du kan være redd, du ikke skal nå målet, og skal du få trøste deg til en del. Jesus er trofast. Gud er trofast. Så han er til å stole på. Du ser overgitt deg til den gode hyrden. Han er til å stole på. Jeg gir deg evigt liv, og ingen skal rive deg ut av min hånd. Så av og til når vi snakker om fremtiden, nå skal jeg lite grann bort i dag og kanskje i kveld, en del av det så har vi da å gjøre, lite grann, så snakker vi sånn at jeg har tenkt at hvis ungdommene hører på nå, så kommer de til å tenke at det er i alle fall ikke råd å være kristen i denne tiden som vi lever nå. Det er så vanskelig, for det blir så vanskelige tider. Og det er sant, det er mye som blir vanskelig mot enden. Men da har jeg lyst til å si en ting. Det er en som er større enn alle vanskelighetene. Og i dag, og i den siste trengslas tid, ingen er så trygg i fare som Guds lille barneskare. Det gjelder i dag også. Det er ikke farlig å være et Guds barn i dag. Det er så farlig å ikke være det. Det er farlig. Det er viktig å se det på rette måten, ser du. Og til vanskeligere det blir på jord, til bedre er det mest av å være et Guds barn. Trygg i liv og død. Jeg skal ikke få oss til å bli selvsikre. Det er ikke fordi Øyvind er så sterk, men fordi han er trofast som har løftet. Da var den andre klangen, ankeret. Man anker for sjelene, ikke sant? Og så kommer den tredje klangen, og da står det her. Og la oss akta på hverandre, så vi oppgløder hverandre til kjærleik og gode gjerninger, og la oss ikke holde oss borte fra vår egen forsamling som nokre har for vane, men la oss formane hverandre, og det er så mye mer som de ser at dagen nærmer seg. De var kommet så langt flere stykker i menigheten at de var begynt å dra seg under de troende. De møtte ikke lenger opp. Og nå er det ikke sånn at når det står egen forsamling, så sikter det at det du som går på Nardo skal ikke gå noen annen plass enn på Nardo. Det er ikke på den måten. For det de holder på å dra seg unna, det er den troende forsamling. De holder på å dra seg unna det hellige samfunnet. De holder på å komme bort fra selskapet med Guds folk. Og så var de fristet til å gå tilbake til den jødiske synagogen. Da slapp de trengselen nemlig. Da slapp de vanskeligene og spotten. Da slapp de forfølgelsen. Og da slapp de den elendigheten som heftet med de troende som ikke var så enkle alltid. Så la oss ikke holde oss borte. Da gjelder deg. Kjem du bort fra den kristne forsamlingen? Så du er et lett bytte for den onde. Midt i sentrum av de som hører Jesus og ordet til. Der er din plass. Det er farlig når noen begynner å bli borte. Det kan være så mange grunner. Men i stedet for å tenke sånn, Jeg har noen lyst til å bli bevart selv. Så står det her, la oss akta på hverandre. Du er ikke bare i sammen med de hellige for at du skal være bevart selv. Men du skal være til hjelp for de andre. Det er det vi er kalt til. Det er ikke nok for meg at jeg når inn. Men det vil så gjerne at det skal gjøre det også, ikke sant? La oss akta på hverandre. Er det noen som helst på å komme bort? Er det noen som er spesielt vanskelig? Satan plager oss. Og det som jeg er litt redd for helst på å skje nå, da, la det merke til, og det er så mye mer som de ser hvor det lir mot dagen.
Det blir viktigere og viktigere til nærmere enden kommer, og heller sammen som kristne. Og det skal jeg gi et par grunner til. Den ene grunnen til at det er så veldig mye forførelse på slutten. Mange skal falle ifra, står det. Skal noen til oss falle ifra? La oss akte på hverandre, som oppgløder hverandre til kjærlighet og gode gjerninger, og formaner hverandre, så det ordet formaner hverandre, det hører kanskje litt sånn sagt at det høres litt pekefingeraktig ut, men i det uttrykket ligger mange ting. Det ligger å formane, det ligger å oppmuntre, det ligger å tilskynde, så det hele spekteret er med i det. Og der er det de troende skal ha omsorg for hverandre, ikke bare at jeg når frem, og holder meg bort ifra menigheten, da er jeg i alle fall til ingen oppmuntring, det er helt sikkert. Så da svikter jeg ikke bare meg selv, men jeg svikter de andre. Jeg har jo gjort et lem på legeme. Vi hadde en original hjemme, han fortalte hvordan det gikk med et legeme. De hadde sett seg så irritert på magen, munnen og hendene og føttene, og de sa at nei, denne magen, han gjør ingenting. Vi må fare og springe for han, og tygge for han, og ete for han, og drive på for han. Nå kan han klare seg selv. Ja, da fortalte han. Hvor tror du det gikk? Det gikk en liten stund, så ble hele legemet så slappt. Det ville liksom ikke virke. Øynene ble så liksom så matte, og føttene var ikke sterke lenger. Og ja, jeg skal ikke male det ut, men sånn fortalte han oss, og vi forstod hva han siktet til. Du har en plass, så er troende menneske, i søskenflokken til Jesus. De som Jesus har dødd for, og som han har fått vunnet, og han gleder seg til å føre inn i himmelen. Når vi reiser hjemmefra, så er det, i alle fall når ungene var små, så var det så viktig at det var noen som tok vare på dem, og at de var snille med hverandre. Jeg husker når jeg og Wenche var på en liten tur til Afrika, det er det lengste vi har vært i lag. En liten tur. Da var det liksom å tenke på, nå må de være snille med hverandre. Ta vare på hverandre. Og sånn har Jesus på en måte lagt oss i hendene til hverandre, sånn, la oss akte på hverandre som vi oppgløder hverandre til kjærlighet og gode gjerninger. Det er så mange som vil forføre. Og så er det en ting til som står, for først kommer de falske profetene, og i endetid er særlig lovløshetens hemmelighet. De som ikke vil vete av Guds bud, så de forkynner ikke omvendelse, men for å si at folk kan leve så de vil, og likevel være kristne. Det er endetidens forførelse, blant annet. Så det er vi midt oppi nå. Og fordi falske profetene her, Jesus, blir uretten stor, står det. Og fordi uretten blir stor, skal kjærligheten kolne hos de fleste. Det tror jeg er den andre grunnen til at det er så viktig å formane hverandre. Det er så mye mer. I endetid vil kjærligheten bli kold iblant de troende. Han dør ut, altså. Og derfor trenger vi formanes enda mer til å akte på hverandre. Det kan bli kaldt i denne verden. Da trenger vi en plass å varme oss blant de troende. Der alle sammen opptekne og hjelper hverandre som vi når frem. Er du opptekne med det når det er i lag? Nå skal ikke en gå rundt og mistenke, liksom sånn, det kan bli på den måten også. Ja, minnes å hjelpe å gli ut. Vær mest redd for deg selv. Men likevel, ser du de andre? Ser du hva de sliter med? Og da skal jeg si noe som gjelder kanskje ikke minst i Norge. Jeg tror vi holder på å bli ensomme kristne. Midt oppi at vi er ganske mange. Fordi vi våger ikke slippe hverandre inn på hvordan en egentlig har det. Tør du si til noen hvordan du egentlig har det?
det blir en sånn fasade kristendom. Det er jeg redd for. Der den liksom, det ser så greit ut. Ingen som har problem på himmelveien her. Ja, er det sånn? Da er det sånn fordi det er kunstige blomster. Ellers er ikke det sånn. En kjenner det. Og en kan kjenne tvil. Og en kan kjenne det at jeg ikke er til noen ting. Og så er det så godt om de troende er oppmerksom på hverandre. De oppmuntrer hverandre. Så vi ikke blir liggende igjen. Nå nærmer dagen seg. Jeg har alltid syntes det var litt spesielt å lese om de som havner i fangeleir i Tyskland. Bror til bestefar min, han dø i fangeleiren i Tyskland. Han var en troende mann. Jeg tror det var julafton i 44 eller 43, jeg husker ikke akkurat nå. Og der dø han i fangeleir i Tyskland. Og han som satt at man har skrevet i bok, Oskar Magnusson sier til «Jeg vil leve», så kanskje noen har lest. Og da sa han, jeg satt med Samnuen. Han hadde saken klar og var reiseklar, men han hadde veldig lyst til å være hjemme og sitte både nå og kåne en gang til. Ja, men han fikk ikke det. Men så på slutten da, når det nærmer seg, og de begynte å høre kanonene fra øst og vest nærmer seg, og da måtte de få disse svære marsjene, for de måtte rømme til andre plasser og få de... Og det var den vanskeligste tida, for de var så avmagra og utslittne, og det var så lett å bli liggende. Og de fleste de brydde seg ikke lenger. De hadde mer enn nok med seg selv. Men så er det gripende noen tilfeller der de en selv på å bli liggende, og da skjøt de bare eller lot de dø. Så reiv de med seg med øyeblikk fri, med øyeblikk framme. Høyre du ikke kanonene? Nå kommer snart frigjeringsdagen. Må ikke det bli liggende? Vi skal hjem. Og så dro de hverandre med. Og da tenkte jeg, ja, sånn skulle det være. Nå høyre vi stego. Jesus nærmer seg. Dagen nærmer seg. Nå må ikke noen til oss bli liggende. Må vi hjelpe hverandre til å fullføre, så vi når hjem til Gud. Det er i grunn av det som betyr noe. Og som vi får være Guds vittne i denne tid, til kjærlighet og gode gjerninger. Ennå kan vi være med og vitne noen. Og nå skal ikke du ta alle, men du har gjerne ett menneske du kan bety noe for. Spesielt to, tre. Oppgløder hverandre til kjærlighet og gode gjerninger. Gjør det da! Eller blir det mer så et interessefellesskap om jordiske ting når de er sammen? Det er ikke galt å snakke sammen om det, altså. Det skal ikke sånn åndelig hermetikkboks da det jordiske ikke angår oss. Det angår oss jo, men det viktigste er at vi får nå hjem til Gud. Og at vi får hjelpe hverandre. Så formaner han. Så kommer noen djupt alvorlige vers, så jeg må si litt om også. For dersom vi held frem med å synde med vilje etter vi har lært å kjenne sanningen, da er det ikke lenger at noe offer for synder. Men bare en forferdelig gru for dem, en lågende brennhugg som skal fortære de motstridige. Her står det om å synde med vilje. Og da menes det ikke at du feller i noe som du visste var galt. Da gjør de troende dessverre mange ganger. Og det kalles det i Bibelen for overtredelse, eller brott. Det har ordet overtredelse. Da visste du om en grense, og så gikk du over. Du skal få lov til å komme til Jesus, da også. Men i Gamle Testamentet har de noe som heter å synde med oppløft hand. Den var det ikke nåde for. Med oppløft hand begynner i tross. Jeg vil ikke bøye meg for Gud. Jeg vet Guds vilje, men jeg bøyer meg ikke. Det er farligt. Det er farligt.
Og det var det de hjalp på å gjøre. De visste at Jesus egentlig var frelseren. Men for å slippe forfølgelsen, så var de fristet til å gå bort ifra de troende. Og bort ifra Jesus. Da advarer han de. Det finnes ikke mer noe offer hvis du trosser på den måten. Nå står det ikke at de nødvendigvis har gjort den med en gang, for det står synder heller frem på den veien, betyr det. Med vilje. Jeg vet hva som er sant. Jeg vet at Jesus er til frelse. Jeg vet at han har en flokk på denne jord som er glad i han. Men jeg trosser bevisst og går bort. Den synd er farlig. Det står tidligere om en forherdelsens synd. Og Jesus snakker om å spotte den hellige ånd får ikke tilgivelse. Så et menneske kan komme i den stilling at det er fortapt før det dør. Forherda. Og den hellige ånden har gitt den opp. Nå er det ikke sagt med en gang, men den blir værende i den tilstanden at det gir imot det jeg vet er sant og rett. Da står jeg i en stor fare. Synder vi med vilje, held frem med å synde med vilje, etter vi har lært sanningen å kjenne. Da er det ikke lenger at noe offer for synd. Og da er det ikke først og fremst synd imot loven, at du bryter Guds bud, det er ille nok da, og hvis du gjør det på den måten at du vil ikke bøye deg, jeg vil leve i denne synden, så er du jo ikke lenger en kristen. En kristen kan falle i synd, og han kan kjenne synd i sitt hjerte, men han kan ikke slutte fred med synden. Vil du holde synden i ene hånd og Jesus i den andre, så slipper Jesus. Han vil ikke dele deg med synden. Men han vil at du skal komme til omvendelse. Men fortsetter du på den veien, da kan du bli forherda. Men det er altså ikke først og fremst loven, hvis du ser i vers 29. Hvor mye strengere straff tror du da ikke den skal aktes verd, som har trøtt Guds sønn under fot, og vanhelga paktblodet, det som han ble helga ved, og spotta nådens ånd. Gud har ordnet ei eneste frelse. Og hvis han har vist deg at dette er sannheten, og du har fått tatt imot det, og så står du og forkaster det, bevisst, da trør du Guds sønn under fot. Du forakter paktens blod. Og hvis du fortsetter, så spotter du nådens ånd. Hva er det Jesus vil? Han vil føre deg tilbake til nåden. Til nåden. Står du han imot, så kommer du til slutt i den tilstand at det hellige ånden gir deg opp. Da er det ille. Og da er det bare en forferdelig gru for dem igjen, og så i evigheten. En lågande brennhug, står det, nikjærhetens brann, som skal ete opp de motstridige. En av de alvorligaste ord om fortapelsen i vår Bibel. Det er noe av det som vår tid ikke vil høre, for en kan ikke tenke seg at det er Gud er sånn. Men hvem skal vi tro om vi ikke skal tro Herrens vittne? Og hvem skal vi tro om vi ikke skal tro Jesus? Hva sier Jesus? Frykt ikke deg som kan slå legeme i hel og si og ikke kan gjøre mer. Jeg skal vise dere hvem det skal frykte. Det skal frykte han som kan ødelegge både legeme og sjel i helvede. Ja, sier dere. Han skal det frykte. Forferdeligt å slå vrak på Jesus. Og komme i en sånn stilling at jeg må møte Gud uten Jesus. Da er det ikke godt å være i Guds hånd, jeg er i Herrens hender. Nei, da er det forferdeligt å falle i den levende Guds hånd. Det hadde vært felt å være i hans hånd, i hans vrede, i et minutt.
hvor tror du det blir å være der i evighet? Og vet at det er ingen kalender å bla på. Ingenting som kan si at det blir bedre. For det blir aldri bedre. Og når du har slept, det er en som talte tidligere på 1600-tallet, så hadde en alvorlig tale, sa han, når du hadde vært noen millioner år, så visste du at dette er bare et sekund av det som gjenstår. For hvem kjenner Guds vredeskraft? Og derfor er det sånn at når du har fått Guds levende vei, og fått Jesus til gave, så er det også din eneste håp. Går du bort ifra Jesus, så er det ingenting som kan berge deg. Og det er altså med indirekte, når du går bort ifra den troende menigheten, så går du i virkeligheten bort ifra Jesus. Det var derfor det står om Moses, han valgte heller å lide vondt sammen med Guds folk, enn en kortvarig nyting av synder. Det er jo mange synder som en kan nyte i lite stund, det tenker vi jo. Det gjør godt for kjøtet, ja. Men den kortvarige nytingen, det var en synd spesielt for Moses. Hvis han bare skjulte at han var israelitt, så slapp han alle plagene. Og da kunne han ha gått som prins i Egypt. Men det ble en kortvarig nyting av synden. Og så valgte han heller å lide vondt sammen med Guds folk, for han så frem til lønnen. Så her kommer en voldsom, sterk advarsel. Må ikke vi komme bort og gå bort ifra Jesus? Og må ikke vi gå bort ifra Guds folk? Jesus sine venner, det skal være mine venner den tid jeg lever i verden. Mitt folk. Så skal vi nå endelig vinne venner med andre. For det er ikke sånn jeg mener, men det er noe spesielt med Guds folk. Det er mitt folk. Det er mitt folk. Så formaner han de nå at de ikke begynner å bli liggende, men at de holder frem og at de når målet. Så etter den alvorlige teksten så sier han, men med dykk jeg visst på det som er bedre. Og så begynner han å snakke om at han har tro på at det skal gå godt med dem. Og det er så. Men han advarer, for Jesus er så redd for å miste oss. Må ikke han miste noen av oss? Og så må han stund og sier skarpe ord. Så du aldri går bort ifra han. Jeg skal spørre deg et spørsmål. Hvis du på dommens dag skulle få lov å sagt noe til de fordømte, hva ville du sagt? Du kan ikke si en eneste ting som er trøst. For det finnes ingen trøst mer. Det er forferdelig tungt å tenke på. Men i dag er det trøst. Først og fremst for deg så hører Jesus til. Du får gå Gud i favn og ha håp om evigt liv. Men så har jeg lyst til å si, om du skulle være på dette møtet så ikke har det i orden med Jesus. Veien er åpen også for deg. Nå. Dette var det jeg hadde lyst til å minne dere om i dag. Gud velsigne dere alle.